Superhelten Bjørnis. Han har ingen kappe, men når han tar hjelmen på, så blir han som Batman. For når alarmen går, så sklir han fra etasjen til garasjen der brandbilen står. Han har ingen vinger, men det stopper ikke han, for i helikopter flyr han fram og slipper vann der det er brand. Så pass deg, ellers blir du våt. Superhelten Bjørnis er alltid der for deg. Se så fort han suser over kjula, rykker ut, slukker brand. Han er alltid forberedt, Bjørnis er superhelten. Løper inn i flammene, finner deg og tar deg med. Han har ikke gjeller, men når det gjelder, så kan han dykke, dykke med tanke om hun stikker. Kommer på sekunden,